det er jo sånn at lagene skal bytte på å åpne luker fra vår enorme julekalender, og det er Kristine og Olli som skal begynne med å åpne luke, og da kan dere jo gjette hvilken luke dere skal åpne. Du nevnte jo at, at julekalender starter på starten. Ja, så da går vi for en, eller? Ja. Ja, vi kjører på en, ja. Dere kjører på en, ja, og der skjuler det seg et kubein. Oi! Oi. Ja, og hva kan det bety, Solveig? Det betyr kategori. Ja, ok. En vanlig kategori. Ja, en helt vanlig kategori. Hadde tyvene i Alene hjemme overlevd alt det de blir utsatt for? Nei, er du gæren. Hadde dette vært i nærheten av å være ekte, så hadde den litt klønte duoen rukket å både bli krøplinger, invalide og avgå med døden inntil flere ganger. Spesielt det møte med det pendelsvingende malingsspannet ville vært kroken på døra. Mesteparten av handlingen til Alene hjemme foregår i Chicago. I hvilken amerikansk delstat finner vi denne byen? Det er ikke bare i Chicago det dukker opp ubudne gjester. Det gjør det også i musikalfilmen med Grim og Gru. Hva er navnet på låta som har blitt som en slags kjenningsmelodi for denne filmen? Og et bonuspoeng hvis du husker hva den lammekjøttjaktende ulven heter. Lammekjøtt hører jula til. Hva er navnet på denne stykningsdelen? Og tilbake til Alene hjemme og hovedrolleinnehaver Macaulay Culkin. Han var i mange år sammen skuespilleren, som nok er mest kjent fra serien That 70s Show. Hva heter hun? Ja, så de som trodde de skulle komme hit og få spørsmål om hva finner du i toppen av juletreet og sånt, det er ikke sånne spørsmål her. Det er litt å tygge på. Vi kobler ut Peter og Bård, de skal få litt tenketid. Og så er Kristine og Olli skal hive seg ut i det, rett og slett. Ja, ja, det er helt topp det. Jeg kan et svar. Du kan et svar, ja. Oi. Ja, så flott. Og det er kjæresten til han duden. Mm-hmm. Ja. Mila Kunis er det. Ja, den kunne jeg også. Så bra. Yes, ja, og så var det jo alle de andre tingene. Ja, delstater, da kan vi jo begynne å tippe. Nevne de vi kan. Men Illinois, er det en delstat? Nei, eller er det en by? Jeg vet ikke, jeg føler at jeg kan se for meg en deltaker i for eksempel The Bachelor, som sier sånn, hi, I'm Catherine, I'm from Chicago, Illinois. Vi går for det. Okay. Det er første svaret vårt. Så var det Grim og Gru. Jeg tror at de synger vanlige sanger som ikke er skrevet til dette, ja, som eksisterer. Så han er sånn rockete. Ja, altså, det kan hende at han heter Rockulven, liksom. La oss, jeg er med på det. Jeg har null. Ja, men hvis han jeg noterer det. Ja, og så i etterfått låta er noen sånn der en rockelåt som handler om liksom, folk som vil ha hverandre. Burde ikke dere sagt annet hvert ord egentlig, hva den låta het? Jo, den heter I love your face. Vi går for det. I love your face. I love your face. Med Rage Against the Machine. Så så skal vi et lam kne bak. Den delen der er lam. Ja. Det frister, siden det er en del av låret jeg er med, så frister det jo bare å si lår, og så ja, er jeg ferdig med det. Det er veldig dumt hvis svaret er lammelår, og så har vi funnet på noe annet. Ja, ja. Men det føler det skulle vært lenger opp. Nedre lammelår, da. Nedre lammelår. Nedre lammelår. Yes. Perfekt. Jeg tror vi er da har du svart på alle, da. Yes, kjempefornøyd. Takk skal dere ha. Da kobler vi inn Peter og Bård. Ja. Ja, har dere fått tenkt gjennom sakene? Ja, vi har tenkt litt, og så har vi skravlet litt om andre ting. Åja, hva har det vært innom? Det er at vi må jobbe litt med morgendagens sending. Okay. Da er det noe her dere kan. Vil dere begynne med det dere ikke kan, eller det dere kan? Vi tar det vi kan. Vi tar det vi kan, fordi vi har jo en som har vært utenrikskorrespondent i USA, ja, og en som hadde en amerikansk bestefar, så vi begge har besøkt byen Chicago og vet at det ligger i Illinois. Ok. Mm. Ja. Og så var det Mommy's Home. Now you can open the door. Men vi tror den heter Mommy's Home. Ja, vi kan godta det som svar. Ja. Og bonus på han tassen i midten. Han kalte vi bare Wolf. Yes. Okay. Og så var det denne saven, ja. Mørbra eller skank. Vi tenker at mørbra høres proffest ut. Ja, vi sier ja. Lite kjøtt, og det er sånn suppe, kanskje. Til å koke suppe på. Ok. Ja. Er ikke det skank? Eller skank. Vi vil bare ha det liksom med at vi har sagt ordet skank. Så hvis vi svarer feil, så kan vi liksom, nei søren, for vi sa det riktig, ja, kanskje. Ja. Det er ikke sånn at dere vil gjøre det motsatt, at dere vil si skank og si at dere har hatt med dere mørbra? Jo, det er det vi vil. Det er det vi vil. Dere sier skank? Nei, vi sier mørbra. Ja, hva sier vi? Vi sier mørbra. Ok, da. Dere sier mørbra. Ok. Ja. Og så er det siste spørsmålet da. Det vet vi ikke, men vi liksom lukket øynene og tenkte Chloe,
hadde passet til en Macaulay Culkin. Ja, men det fint. Da har dere svart på alle spørsmålene. Takk skal dere ha. Ja, la oss gå gjennom fasit. Vi begynner på toppen. Begge lag svarte at Chicago ligger i Illinois, og det er helt riktig. Poeng til begge lag. Og så er det da denne grim og gru. Melodien heter ikke I Love Your Face. Den heter Mom Is Home. Helt riktig. Men hva heter ulven? Heter den Rockulven, eller heter den Wolf? Rockulven! Nei, det er ikke selvfølgelig. Hva heter den, Solveig? Tittisuru. Tittisuru? Tittisuru, ja. Og så er det da denne kjæresten, altså hun som i mange år var sammen med Macaulay Culkin. Er det Chloe? Eller er det rett og slett Mila Kunis? Det er Mila Kunis. Ja, det er Mila Kunis. Det er poeng til Christine og Olli. Og så er det da denne stykningsdelen fra lammet. Der foreslo Christine og Olli nedre lammelår. Ja. Og Peter og Vår har... De sto mellom mørbra og skank. Først var de på mørbra, de endret til skank. Så endret de tilbake til mørbra. Og hva som er riktig, Solveig? Det riktige er... Skank. Nei! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!